Nalle. Ja, vi har ikke så mye snø enda. Snakk om bamsebjørn. Nalle bamsebjørn, ja, du er så fin dette. Ja. Ja, heia. Heia. Du er akkurat som pappa Timon. Ja, jeg får skakke ofte. Ja, du er så fin dette. Oi, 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 oi. Ja. Hei. Ja. Så fin du er. Oi, oi, oi. Ja, veldig fin. Skal vi gå inn til de andre nå? Hva du tror?